Skåne. Ja. Hvorfor han var det? Det var kjærligheten, vet du. Det var da min oldemor som, ja, ikke hvordan de traff hverandre, det vet jeg ikke. Men det var henne som fikk han til å komme til Norge, da. Så var han på sjøen, så han var vel innom en norsk havn, da, og fant. Ja. Ja. Fant henne der. Mm. Og bosatte seg i huset til Gunn. Ja. Vi flyttet vel inn i 29. Han var sjømann i mange år. Jeg finner ut at han var både matros, jordmann, det vet jeg ikke hva er, kokk, og ja, sikkert vanlig dekkskutt og det meste. Så han var veldig opptatt og glad i sjøen. Vet du noe om historikken her? Altså, har han vært ombord i noen av disse båtene? Jeg vet ikke hvem av båtene han har vært på, bortsett fra ett. Og det er en seilbåt, da, som han hadde tatovert på brystet. Det var den. Har han det? Ja. Hele en brystkasse. Så jeg skjønte på min mor at han aldri ikke bare overkropp, han var litt flau også over å ha tatovert så stort, da. Ja, ja.